Se hvordan det går. Så vi kan jo bare gjøre det helt klinkende klart hva det her handler om. Det er grunnleggende programmering. De av dere som tok praktisk programmering i høst, eller som har programmert før, vil ikke lære noe avansert. Jeg kan mye om PHP, og jeg kan kjøre av gårde i den retningen der, men da mister jeg veldig mange av dere. Så derfor så er det her et kurs i grunnleggende PHP. Det er en fin måte å få en repetisjon på de tingene man hadde i høst. Og hvis det er lenge siden man har programmert, så er det greit nok å få det opp igjen en gang til. Men det betyr, vi kjører enkel, prosedural PHP. Vi kjører ikke objektorientert. Og det har ingenting med PHP å gjøre, ok? PHP er et moderne språk som støtter alt det dere måtte ønske av objektorientering og fancy ting. Men vi bruker det ikke, fordi det skal være enkelt. Vi kommer til å bruke database, for det er litt vanskelig å lage dynamiske nettsider uten å kunne lagre litt av det som har skjedd. Vi kunne ha lagret det på fil, og lese tilbake fra fil. Det blir litt tungvint, vi er ikke i 1987, vi er i 2014, så vi bruker database. Men dere må kunne enda mindre enn dere måtte kunne i Kai sitt kurs praktisk programmering. En del av dere tar sikkert database ved siden av, eller har det fra før, og da vil det lille dere vi skal opp i det kurset her være piece of cake. Litt grann insert, litt grann select og litt grann update, men vi skal ikke slå oss løst der. Det er den ene tingen, og andre tingen vi skal lære om, det er hva som er viktig på nett. Det skiller seg vesentlig fra å programmere for en skrivebordsapplikasjon. Og det er det i hvert fall to ting som utpeker seg, det har jeg allerede avslørt her. Det ene er sikkerhet, og jeg er så glad for at den boka her faktisk tar det opp. Altså, det er så mange som skriver ting på nettet som ikke har peiling, så det skal vi bruke tid på. Og så er det det her med tilstandsbevaring. For det er ingenting i HTTP, som altså den protokollen som vi bruker, som egentlig lar oss ta vare på tilstand. Men så vet dere at det er noe som heter cookies. Vi skal prate mer om det her. Men det er liksom noe som har kommet etterpå. Så det, ja, det må vi jobbe med da, for å få til å virke. Det detter ikke rett ut. Sånn som vi kanskje er vant til i andre ting. Så det handler det om. Det er et enkelt og greit kurs. Rett frem. Og hvis dere gidder å jobbe, 10 timer i uka er jeg satt av det. Jeg vet at ingen av dere kommer til å jobbe 40 timer til sammen. Men jeg pleier å runde ned til 8 da. 8 timer for et 7,5 studiepoengstallskurs, så blir det bra. Hvis dere ikke gjør det, så går det som regel ikke så veldig bra. Og det synes jeg er så innmari trist, for det her er meningen å være gøy, men så er det så innmari mange av dere som gjør så lite som mulig. Hva er greia? Hvorfor er det her? Det skal jo være gøy. Jeg fatter det ikke, altså. Jeg blir så trist og lei. Og de som har lyst må gjerne stikke innom kontoret mitt og diskutere og finne ut hvorfor det er trist og leit i stedet for gøy og moro som det burde vært. Men ikke bare gi opp, ikke gjør bare ingenting, og ikke la kompisen din gjøre overliggende eller ukesoppgavene. Det funker ikke. Da får dere E på eksamen, og det er alt for mange som får det som ikke burde hatt det. For det her er ikke artig. Jo, det er, det her er artig. Her må vi redigere etterpå. Og det er ikke vanskelig, var det jeg skulle frem til. Det er ikke vanskelig. Men det krever at man jobber med det, og jobber med det, og jobber med det. Ok, så det handler ikke om så mye i det kurset her, men vi skal bare bli litt flink til de lille tingene det handler om. Opplegget er som sånn, det er forelesninger, bare på mandager, de to timene her. Og så er det lab, hjelpetime, kall det hva du vil, på tirsdager i to timer. 9-11 nede i datalaben. Det kommer vi litt tilbake til. Og så har jeg lest gjennom læreboka. Jep, det er et nytt kurs, men jeg har faktisk lest læreboka. Det er et godt utgangspunkt. Og jeg har sjekket de oppgavene som er i slutten av hvert kapittel, og de er faktisk ganske så gode. Det er ikke så veldig mye å gjøre, men det er nok til at dere skjønner litt. Så jeg anbefaler, det er bare en anbefaling, at dere hver eneste uke, det er omtrent like mange kapitler som det er uker å forelese, så gjør dere de oppgavene. Det som er fint, det er at han har laget en løsning til nesten alle sammen, så dere er ikke avhengig av å plage meg, i anførselstegn.
for å få svar på de tingene her. Dere kan få en umiddelbar sjekk når dere har prøvd. Det ligger ute på hjemmesiden til boka. Og hjemmesiden til boka er bare popbok.no, for de som ikke har funnet det allerede. Så i utgangspunktet så er det et ganske bra opplegg bare i læreboka, og så skal jeg prøve å lage noen relevante obligatoriske oppgaver. Ikke så veldig mange, for jeg vil at dere ikke skal slite dere ut med akkurat det, men 3-4 i tillegg, hvor dere gjør noe litt mer enn det som er i ukesoppgavene. Vi ser det an. Men til å begynne med, så holder dere at dere ser på hva som er i boka. Vi skal jo sitte og programmere. Da trenger vi et utviklingsmiljø. Og det her er litt viktig. Må vi peke litt. Så det eneste som dere trenger egentlig, er en teksteditor som har syntaksmarkering, eller syntaks-highlighting, som dere liker å skryte opp på engelsk. Så dere har en liten følelse på om dere skriver riktig eller nei. Ikke sant? Det er hele poenget med markering av syntaksen, at du skal kunne se når du har gjort en skrivefeil, og utheva kontrollstrukturen og sånne ting. Og da er det himla mye gode editorer der ute, som er gratis. Også gratis i betydningen åpen kildekode. Hvis dere bare vil ha en god teksteditor, så er det ikke noe litt så lete noe lenger enn Notepad++. Ok, den er knakende god, den støtter alle de språka du har behov for. Ja, enkel og grei. Den har egentlig ikke så mye med Notepad å gjøre, men bare for at folk skulle kjenne igjen hva det er, så kalte vi den for det. Du har en annen som heter Komodo Edit. Den kan du få en Pro-versjon hvis du vil også. Den er mye nærmere det som vi kaller en IDE, at et integrert utviklingsmiljø. Og er litt mer avansert, men jeg valgte å plassere den her med teksteditor, men kanskje den burde vært her nede. Noen av oss, sånn som meg, av og til, så bruker vi Vim. Det er gjerne når vi sitter og programmerer på en server, så er det enkelt og greit. Det er ikke noe som dere vanligvis vil gjøre. Men Vim, eller GVim som det heter, er en immer god editor. Men jeg anbefaler, hvis dere går for bare en editor, så anbefaler jeg Notepad++. Hvis dere har lyst til å ha en IDE, altså det samme som Visual Studio da, for de som ikke har noen følelse med det her. Altså et utviklingsmiljø som lar deg opprette et prosjekt, som har full støtte for autocompletion av kontrollstrukturene dine og kjente funksjoner, og lar deg refaktorere koden og i det hele tatt styre alt du holder på med. Vanligvis så vil det også sånn en IDE bygge koden for deg. Nå skal jo ikke PHP kompileres, så da er det ikke noe problem med bygging. Så går det an å bruke Eclipse. Det kommer jeg til å gjøre i det kurset her, bare for å vise at det går an. En del av dere har sett meg holde på i Vim i svarte skjermer og sånn, men den gangen her så blir det altså hvit bakgrunn og greier. Veldig bra med Eclipse. Og PDT, det står for PHP Development Tools, står det for. Det er altså Eclipse med PHP-konfigurasjon. Fungerer kjempebra, synes jeg. Det som er fint med den er at den støtter innmari mye annet rart også, hvis man skulle ha behov for det. Hvis man har lyst til å holde på med versjonskontroll, Git og SVN og sånne ting. Eller hvis man har lyst til å redigere kode som ligger på en server, så kan du gjøre det sømløst fra Eclipse. Det er jo der jeg da bruker Vim og bruker Putty og logger meg inn og kjører her. NetBeans har jeg brukt før. Tidligere så var det standard her på høyskolen. Men nå er det ikke det. Men NetBeans er også like bra. Men jeg kommer ikke til å bruke det. Så på laptopen min som står der, så har jeg Notepad++, og så har jeg Eclipse. Og hver gang jeg logger meg på en server, så bruker jeg Vim. Så dere ser, jeg bruker alt sammen, men kanskje dere skal bruke Eclipse. Det får dere finne ut av. Det er ikke nøye for meg. Alt fungerer. Vi skal ikke skrive kjempestore programmer uansett. Ok, så vi har et utviklingsmiljø, hvor vi skal skrive kode. Og så må vi jo kjøre den koden. Hvis du har holdt på med praktisk programmering med Access i høst, så kjørte dere jo bare koden i Access, ferdig med det. Hvis du bruker Visual Studio, så kan du som regel bare starte koden derfra. Så enkelt er det ikke her. I hvert fall ikke den vanlige måten å bruke PHP. Så derfor må du ha et kjøremiljø i tillegg. Og det kjøremiljøet har historisk blitt kalt LAMP. Men vi kan ta den der første L-en i parentes, så ser vi at vi har AMP.
som altså du trenger en webserver eller en nettjener om dere vil. Og det da 99,8% av gangene av Apache. Det noen tullinger som bruker IIS. Så har vi database. Der det historisk sett MySQL. Men det sikkert noen av dere som følger med at det finnes noe en avart av MySQL som heter MariaDB. Som har akkurat det samme produktet, bare at det ikke er kontrollert av Oracle. Og det kan være viktig eller uviktig, men de to er identiske, enn så lenge. De går jo hver sin retning nå, men hvem vet. Men MySQL har vært standard. Og så trenger vi en PHP-tolker, og vanligvis så er det da PHP. Det er liksom bare ett valg der, veldig enkelt og greit. Vi har klart å samarbeide. Og den L-en den kommer da fra Linux, for at i begynnelsen så var det her kjørt bare på Linux. Så i praksis da, så tar du da og laster opp den her koden du har skrevet til en Linux-server, og der blir den tolka av en PHP-tolker, som kanskje kommuniserer med en database eller koden din da, og så blir det vist av den serveren. Så det er sånn går det an å holde på. Men jeg lurer på om vi skal gjøre sånn som jeg anbefaler her nede. Altså det her er muligheten, utrolig irriterende at den her er så lavt nede, for alltid så sitter de bak der og vrir seg sånn. Jeg skjønner det innmari godt. Det rommet her er skikkelig dårlig. Det er ikke så mye å gjøre med. Ja, vi kan prøve å bytte rom kanskje etter hvert. Vi får se. Jeg synes i hvert fall det er innmari kjedelig at de bak ikke ser. Hvilke muligheter har vi da for et kjøremiljø? Det var egentlig det jeg skulle frem til. Det jeg gjør, og det jeg anbefaler dere å gjøre, for at det skal fungere enklest for dere, er å installere det lokalt. Og det betyr at iPaden er ikke god nok. Dere må faktisk ha en laptop. Og jeg anbefaler dere å ha en laptop, og jeg anbefaler dere å ha det med på forelesning. I hvert fall på tirsdagene. Det er noe med å sette opp ditt eget miljø og gjøre det. Men det trengs ikke, men jeg ville gjort det hvis jeg var dere. Og det betyr at ja, dere må klare å holde imot og ikke gå på YouTube og sånne ting, men det tror jeg dere klarer. Jeg tror de to timene vi holder på, så bruker vi tida på PHP. Hvis dere skal installere lokalt, så er det ja, masse muligheter. Den her som kaller seg Xamp, den har en utgave for Windows, en for Mac og en for Linux, så den går den å ta. Hvis dere har Windows på noen laptopen, så er det EasyPHP eller Banff Server. Jeg bruker EasyPHP. Litt tilfeldig. Jeg skal vise dere den ene grunnen til at jeg valgte det, som er nesten latterlig, men det er i hvert fall en grunn til at jeg gjorde det. Hvis dere har en Mac, så er det bare ett valg. Eller det anbefalte valget er MAMP, men du kan kjøre Xamp på Mac. Uansett hvordan operativsystem du har på laptopen din, så skal du klare å kjøre det lokalt. Og det her installerer det bare som en helt vanlig program, og det pakker seg ut, og så oppretter en tjeneste som starter seg opp, og dere kan konfigurere og styre med den. Det er ikke noe vanskelig, jeg har ikke tenkt å gå igjennom det. Men tirsdagene, altså i morgen, er en kjempefin anledning til å stikke innom med laptopen sin og si at det her fikk jeg faktisk ikke til, eller hvorfor virker ikke det her, så kanskje jeg kan hjelpe dere. Det hender av og til jeg får det til. Så sånn vil vi bruke tirsdagene, og forhåpentligvis bare den første tirsdagen til installasjon, men poenget er at der kan dere komme og få hjelp. Hvis dere har lyst til å komme litt nærmere virkeligheten, og virkeligheten er LAMP altså, det er sånn, altså veldig, veldig mange av de nettsidene dere ser på nettet er Linux med det oppsettet her, og hvis dere har lyst til å komme nærmere det i stedet for å kjøre det lokalt, så kan dere bruke en virtuell Linux-maskin, at dere installerer VirtualBox eller et eller annet, sånn at dere kan kjøre virtuelle operativsystem på laptopen din. Det går også helt fint. Jeg har selvfølgelig nå glemt at det kan jo være noen her som faktisk kjører Linux på laptopen. Ikke veldig mange pleier å gjøre det, men det kan være noen som gjør det. De slipper å tenke på det her i det hele tatt. Men en virtuell Linux-maskin er et alternativ. Det er litt mer krevende sånn ressursmessig og sånn, men da får du virkelig følelsen av at det kjører på en annen server, og du får alt det du er vant til der. Eller, hva med å bruke en fysisk Linux-maskin? Det færreste har vel det tilgjengelig selv, og det er faktisk ganske dyrt å skaffe seg en dedikert server, at man kan jo få det hos hostingselskap. Men da er det to andre muligheter hvis man ikke har lyst til å bruke en krone. Det ene er at alle studenter har et hjemmeområde på home, imol.no, og den støtter PHP. Så dere kan laste opp all koden dere skriver opp dit, og kjøre det der. Og der er det også en database. Hvis dere skal ha database, så må dere si fra til meg, for det får dere ikke, håper jeg, gratis. Det koster å sende en e-post til meg, det blir dyrt.
Og noen av dere har labmaskiner fra servedriftkurset i høst, og dere kan bruke det. De som ikke tok det kurset har selvfølgelig ingen sånn maskin, så det ikke noe valg. Men når jeg holder på, så jeg her, og jeg kommer til å bruke Easy TOP. Hva dere gjør, det bryr meg egentlig ingenting, men kanskje dere har lyst til å prøve å installere lokalt der også. Ja, er det noen spørsmål? Jeg håper at, ja. I Java så brukte du med tekstpen, kan du bruke den her? Ja, dere kan det, men jeg synes den er litt begrenset. Jeg synes det er greit å gå til Notepad++, men tekstpad funker det også. Jeg synes Notepad++ er litt bedre. Men ingen krise, tekstpad går bra, ja. Eksamen da, må den det? Ja, vi må ta det på PC, må vi ikke det? Ja. Du har lyst til det, eller? Du har lyst til å skrive forhånd på papir? Nei, vi tar det på PC. Så det gjør vi, og da blir det... Da blir tilbudet enten tekstpad eller Eclipse, altså begge deler blir installert. Og så blir det med Easy POP på PC-en. Det er det dere får. Så hvis dere har lyst til å bli veldig kjent med det, så kjører dere det. Men det er jo ikke store forskjeller mellom tekstpad og Notepad++ for eksempel. Men det er i hvert fall det dere får, PC-eksamen. Det står kanskje ikke i studiumboka. Det kan vi jo sjekke etterpå. Det burde stått der. Men det, nei, vi kan ikke drive med sånne papireksamen, det blir for dumt. Og så skriver dere for stygt. Dere skriver omtrent like stygt som meg, og det er helt uleselig. Det går bra. Ok, andre gode spørsmål? Ja? De ukesoppgavene, eller innlevering? Eller? Nei, det er de obligatoriske oppgavene som er innlevering. Så ukesoppgavene blir ditt eget ansvar. Løsningen er tilgjengelig på hjemmesiden til boka. Men jeg kommer til å ta opp noen av de og diskutere de på foreløsning. Og så er det selvfølgelig... Hjertelig velkommen til å sende meg e-post, når som helst. Jeg svarer ganske ofte. Stikk inn kontoret mitt. Og så er det en Facebook-gruppe som også går an å bruke. For, når det gjelder Facebook, da, kan du si to ordene. Og de to ordene er selvhjelp. På Facebook så forventer jeg at dere skal hjelpe hverandre. Det eneste gangen jeg bidrar er når jeg oppdager at selvhjelpen er helt feil. Ok? Så hvis dere begynner å tenke at noen er helt på bærtur, så kan dere jo si fra til meg. Nei, jeg kommer til å overvåke Facebook, og jeg kommer til å bidra, men poenget er at jeg skal dere hjelpe hverandre, for jeg vet at for 90% av problemene, så er det alltid en eller annen som finner riktig løsning, og kan hjelpe de andre. Og hvis man da klarer å gjøre det litt effektivt, så får dere enda mer utbytte, og får dere svar enda fortere, enn hvis dere skal gå via meg. Ja, vi kan si det var en, ja. Hvordan sammenligner det ditt seg med XML? Ja, det har jo ikke så mye med XML å gjøre, bortsett fra at alle filene ligger på nettet. Ellers kan du se på XML som mulig input til et POP-skript, for eksempel. Det kan du gjøre hvis du har lyst til. Men bortsett fra det, så er det ikke mange likheter her. Nei, i grunn ikke. Jeg er foreleser da. Det kan jo være en likhet. Ligger det en gruppe på Facebook? Eller? Ja da, den gjør det. Men det er vel ingen av dere som har kommet til i fremtid enda. Følge IT-avdelingen så skjer det under i løpet av dagen. Men dere som kjenner meg, dere vet jo at jeg er ikke noe stor emneoversikt. Ja, det er ikke så kjempeglad i fronter. Men det er, hvis dere går inn på For studentene, og så velger dere emneoversikt, så kommer denne emneoversikten opp. Og der finner dere IB101. Og i sin vishet så har de valgt å ha lenkene uten strek under. Så det er ingen som ser at det er lenker her, men i hvert fall der hvor det står webutvikling. Den er klikkbar. Da kommer du til den siden her. Designet er fra de gamle hjemmesidene til høyskolen. Beklager det. En eller annen gang så blir det oppdatert. Men nedover her så står det litt grann. Jeg ser jeg har glemt å legge en lenke til Facebook da. Her, det var litt opp.
Men det står i hvert fall en plan her om hvordan vi tenkte å gå gjennom det, og så står det noe om at jeg liker å bruke e-postliste, vi er også i det kurset her. Så der kan det være lurt å melde seg på. Grunnen til at jeg bruker e-postliste i stedet for å gi alt via fronter, er at jeg vet at dere logger inn i fronter en gang i uka, kanskje, hvis vi er heldige. Så den e-postlista har den flotte tingen at der kan dere registrere dere med den e-posten dere faktisk leser. Om det nå er Gmail, eller Hotmail, eller Jobmail, eller hva det er. Så neste forelesning så kommer jeg til å sjekke om dere har klart å gjøre det. Så det er, du sender bare en e-post til den adressen der. I år så har jeg vært så snill at jeg har til og med skrevet her. For de som synes det her var veldig vanskelig, at det må være en tekst-e-post for at det skal fungere. Eller det fungerer mye bedre da. Men her prøver dere å feile. Får dere ikke det til, så sier dere fra. Jeg skal legge inn den der Facebook-lenka etter forelesning. Dere vet også at det er noe som heter HeModelX, og der tror jeg kanskje jeg husker å oppdatere det. Men hvis jeg har glemt det der også, så legger jeg det ut der. Er det noen andre ting da? Da har vi snakket om eksamen, vi har snakket om e-postliste, vi har snakket om Facebook, ukesoppgaver, obligatoriske oppgaver, lærebok. Nei, jeg tror vi begynner å være i mål nå til å starte. Ja, det er en ting jeg ikke har sagt. Jeg kan si det, jeg kanskje har nevnt det, men jeg kan si det igjen. Altså, det kurset her handler om hva dere gjør. Så mange ganger så kommer ikke jeg til å forelese tida ut. Dere lærer ikke veldig mye av at jeg forteller dere hvordan dere skal gjøre det hvis dere ikke gjør det selv. Så når jeg føler at jeg har sagt det som er verdt å si, så er timen ferdig. Jeg er ikke av den som er veldig glad i å høre min egen stemme, selv om jeg har ventet meg til det. Og jeg vet at vi blir lei. Det er begrenset utbytte av det. Så noen ganger så slutter vi før tida. Det betyr at dere får mer tid til å kode. Plan. Uke 3 og 4. Det kan godt tenkes at vi allerede er i uke 4 ifølge den planen der nå, sannsynligvis. Men det er bare fint, for da har vi litt randre slack. Hvis dere ser nedover her, så er det eneste gang vi har mer enn en uke på en plan på et emne, så er det matriser og skjemabehandling. Ellers er det en uke per kapittel i boka. Og that's it. Det er en veldig enkel plan. Det betyr at dere kan lett legge en uke eller to foran. Det er ikke dumt. Boka er lettlest. Og dere kan begynne å tulle litt med eksemplene og sånne ting. Og så kan dere heller sette meg litt fast når dere er på forelesning. Litt av poenget er at dere skal stille meg vanskelige spørsmål. Og så skal jeg bli litt sånn usikker. Eller kanskje jeg kan svare veldig godt. Det vet vi jo ikke. Men i alle fall poenget er at dere skal bruke de her, den tiden til å finne ut av de tingene som dere kanskje lurer på. Hvis ikke så kunne dere bare lest boka helt alene. Og det er det noen som kommer til å gjøre, og det vet jeg. Og det er også greit. Jeg blir ikke sur av den grunn. Men det her er i hvert fall planen. Så vi har to uker der, og så har vi kanskje litt annet slekk. For at jeg har på følelsen at vi allerede er på uke 4. Så vi kommer vel til kapittel 1 nå om et øyeblikk. Nå kommer vi til kapittel 1. Så da tar jeg sjansen på å begynne. Jeg vil oppdage at mye av de tingene som står på sliden her er ikke veldig spennende. Det er bare noen hint til dere hva vi skal prate om, og til meg. Og ofte så vil det være faktisk basert på innholdsfortegnelsen i boka, for å sikre oss at vi er innom de tingene vi skal. Og så vil jeg hoppe til Eclipse, og leke meg når det er nødvendig. Ok? Så kapittel 1, det handler om de her tre viktige tingene her. Hvorfor velger vi PHP? Det er mange andre valg der ute. Hvordan fungerer PHP? Og så ørlite grann om samspillet mellom klient og tjener. Det kunne vi prate masse om. Vi kunne prate masse om HTTP og alt det her. Det forventer vi at dere kan litt grann om. Så i det kurset her så skal vi ikke bruke mer tid på det, men vi må i hvert fall vite litt grann om hvordan det fungerer.
Så nå, det her er jo da første test da. Det er liksom hvorfor. Så nå skal vi gjøre noe som jeg er veldig dårlig til. Dere kan få 2 minutter på å tenke på hvorfor P og P. Og så skal vi se om vi klarer å finne ut alt sammen sammen. Så nå må jeg, for å følge med tiden her, nå skal jeg faktisk da slå på klokka min. 2 minutter fra nå. Det er lov til å prate med sin mann, men dere må ikke. Men nå er, går det altså 2 minutter. Det er selvfølgelig lov å slå opp i læreboka, men det er mye artigere hvis man bare tenker selv. Jeg går for det samme hvilke spørsmål du svarer på, men du må svare på et av dem. Det er vel at jeg ikke grunnlegger alle etter jeg får til båten med 5 år. Jeg tror du lærte å komme med 3 eller 20, eller 4. Nei, nå får du ikke mer tid. Jeg blir så rastløs av å ikke prate. Men vi skal faktisk prøve å finne ut alt sammen. Boka her er ganske lang liste, så nå trenger dere ikke se mer på boka. På et forslag da. Hvorfor har jeg godkjent at vi gir et kurs i PHP? Eller hvorfor skal vi lære det? Er det vanlig? Det er vanlig. Men det var litt sånn upresist. Vanlig på hvordan måte? Ja, nei, for det er vanlig, men hva tenkte du mest på? Mye brukt, eller? Jeg tenkte på mye brukt. Ja, mye brukt, ja, ok. Har du noen eksempler på hvor det er brukt, da? For å utdype det enda mer. Jo, men altså, noen verktøy. Ja. Logningssystem. Jo, men er det noe kjent der ute som er drevet av PHP for å skrive et veldig lett? Nei, Dreamweaver er et verktøy for å skrive for eksempel PHP eller HTML, men... Fontar du skriver PHP, ikke? Nei, jeg tror ikke det. Vi mener ikke det. Men det kan vi sjekke etterpå. Det er ingen altså som har hørt om WordPress. Ja, det er kanskje den mest kjente. Det er en bloggplattform, men den brukes jo til vanlig publisering av nettsider. Verdens største system. Altså mest brukte. Hvis vi skal fortsette i den rekka der, så er det noen som har hørt om Drupal, noen som har hørt om Joomla, prikk. Altså PHP er så digert at det er latterlig å spørre hvorfor PHP. En annen ting som dere har hørt om, som er skrevet i PHP, visste dere det? Visste dere ikke det? Det er skrevet i PHP som så er kompilert i C-kode, for at det skal gå fort nok. Men det er skrevet i PHP, som er litt kult. Bittelitt annet kult. Det er mange andre eksempler der ute, men PHP er utrolig mye brukt. Og så er det vanlig fordi at det er tilgjengelig overalt. Det betyr at hvis dere skaffer dere en konto hos Domainshop, til, det blir det, 300 kroner i året, eller hva de skal ha, for den billigste kontoen, så er PHP aktivert. Hvor som helst i verden, hvis dere skaffer dere en hosting-avtale, så er PHP det som alltid er slått på.
Og det har utrolig mye å si, for det betyr at du kan lage noe, du vet at samme hvor du er, så kjører du bare. Og for meg så er det her det viktigste. At det har en utrolig stor brukergruppe rundt seg, og at det er tilgjengelig overalt. Ok, så det er definitivt vanlig. Er det noe annet som er bra med PHP? Nå tar jeg bort det her. Ja da, så det er plattformuavhengig. Det er det jo veldig mange ting som er, for så vidt. Men PHP kan kompileres for et hvert operativsystem, og PHP-skript er tekstfiler, så yes, indeed. Det er fint. Veldig bra. Ok. Er det noe mer bra med PHP? Det er jo derfor vi tar det da, for at det er noen bra ting med det. Ja, ikke sant? Men det er ikke bare gratis, det er åpen kildekode. Det er to varianter, ikke sant? Så det her er... Det er ikke bare fri som i free beer, men også fri som i freedom. Supert. Ok, har du noen praktisk betydning? Nei, ikke så veldig, for det er ikke så veldig mange av dere som noen gang vil hacke på kildekoden til PHP. Men det betyr at fundamentet som alle de her andre verktøyene, altså WordPress og Joomla, Drupal og så videre, plattformen som det er bygd på, er også åpen. Så alt du holder på med er åpen, betyr at du kan kontrollere alt sammen selv. Og hvis noen av dem skulle forsvinne, så kan du fortsette å drive og holde ved like hvis du skulle ønske det. Ok? Veldig bra. Så er det en ting som står i boka da, som jeg ikke er helt sikker på om er sant. Men det bør være da, og det er at det er enkelt. Det er tross alt et grunnleggende kurs i programmering det her. Så hadde det vært dumt å ta et veldig avansert språk. Og det som er poenget med enkelt her, er at det er enkelt å komme i gang. Det er ikke nødvendigvis enkelt å skrive god kode. Veldig mange av oss som startet med det her, skrev elendig kode, usikker kode, ineffektiv kode, kode full av feil, men vi kom i gang. Og så ble det noe bra til slutt. Kanskje. Eller så kastet vi det. Eller så virker det bare. Men poenget er at det er veldig enkelt å komme i gang. Det er faktisk det. Du trenger ikke, altså når du skal sette gang med Java, så kommer du ikke veldig langt hvis ikke du skjønner objektorientering. I PHP så bare skriver du, og så gjør den omtrent sånn som du vil. Og det handler jo litt om at det er proseduralt, altså du forteller hva du skal bare gjøre, og så skriver den ut det du vil. Så det er enkelt. Er det noen andre ting da, som er viktig for oss? Ja, det er egentlig det motsatte, kanskje. Jeg kan kalle det avansert. Eller utvidbart. Så hvis dere skal jobbe med XML-filer, så er det ingen annen som slipper dere å sette dere ned og skrive regulære uttrykk som matcher start- og slutt-taggen og så bla bla bla. Det er selvfølgelig et bibliotek som gjør det. Hvis dere skal holde på å sende e-post, så finnes det en mail-kommando i PHP allerede. Det er det som gjør det enkelt. Men hvis du skal prate SMTP på protokollnivå, så finnes det et bibliotek for det. Det finnes utrolig mye utvidelser til PHP. Og så finnes det i tillegg en hel masse klasser som folk har skrevet. Så det er bra. Er det noe mer da? Står noen ting i boka, dere kan få lese det. Det er mer enn nok til at jeg føler meg trygg på at det er nyttig for dere å kunne PHP. Og for dere som bor i Molde så er det jo en god grunn at alle reklamebyråer bruker det. Og så tenker dere reklamebyrå. Fuck, jeg er ikke noen reklamemann. Nei, men de leverer nettløsninger. De største leverandørene av nettløsninger her i byen. Her er reklamebyrå. Og alle sammen sitter og programmerer i PHP. Så har vi selvfølgelig de her Adcom og IT-partner og sånne ting som har standardisert på Windows-løsninger, men uansett, det er faktisk et arbeidsmarked lokalt for sånne som kan PHP. Så har jeg avsluttet det med en gang, så det er ikke så dumt. Men altså, det viktigste for oss er
at det er utrolig mye brukt i diverse publiseringsløsninger, sånn at det er nyttig å kunne det, og så er det tilgjengelig overalt, og det er gode grunner for å kunne det. Hvilke andre valg har vi da? Hvis vi skulle valgt oss et språk for å utvikle på nett, og vi ikke skulle bruke PHP? HTML5. Ja, det vil jo, ok, men det kan vi godt diskutere. Jeg har ikke sagt noe om det enda, det kommer egentlig litt etterpå, men PHP bruker vi til å generere en nettside. Det er derfor vi sier at det er en dynamisk en, ikke sant? Og den nettsiden vi genererer, den kan være HTML4, eller XHTML, eller HTML5. Så akkurat hvilken versjon av HTML der og sånne ting, det har ikke så mye å si. Det jeg tenker på er hvilket skriptspråk eller programmeringsspråk bruker vi for å generere den nettsiden. Og som sagt, PHP er et innmari godt valg. Er det noen andre valg der ute? Ja? Ikke sant? Eller jeg sier jo ASP da, men jeg vet ikke hva som er riktig. Men det er et helt greit valg, og det ligner. Så de av dere som har prøvd ASP, som jeg sier, de vil se at det ligner veldig. I måten du bruker tagger for å sette i gang PHP-tolkeren og så videre. Og det er jo Windows-varianten, den er helt greit. Andre skriftspråk som er store på nett, men ikke så store som PHP, det er Python. Og Ruby. Gjerne med hengt på on rails, som er et eget rammeverk. Det er kanskje de to største, i tillegg til ASP her nede. Og så har vi vel Java sine servlets, JSP. Så det her kan vi bruke, kunne vi ha brukt i stedet for. Men jeg er ganske overbevist om at akkurat nå, i år og kanskje noen år fremover, så er PHP det beste valget. Og når dere har lært det her, så er dere inne i, ja, jeg kan forstå det, inne i hvordan det fungerer og kan bytte språk senere. Glimmen her passer det veldig bra å ta en pause for det vi skal prate om det. Ja, vi kan si hva det står for. PHP begynte på begynnelsen av 90-tallet. 94 tror jeg det stod. Det er ikke sånn som jeg går ut og husker, men jeg synes jeg så 94 i boka. Det gjør at det er 20-årsjubileum nå, det er jo ganske, ganske bra. Men det er likevel et relativt nytt programmeringsspråk. Ikke nødvendigvis sammenlignet med den lista der, men uansett. PHP, Private Home Page Tools, eller noe sånt. Personal, kanskje. Eller så kan du si at det er et akronym. PHP, Hypertext, Programming, eller noe sånt. Det er ikke så nøye. Det som er litt artig er at det er en nordmann som har vært med på det her fra starten av, og som har en ganske stor rolle. Hvis dere googler på nettet, pros and cons for PHP, så vil dere finne flammende innlegg mot PHP. Og jeg har lest veldig mange av dem, og jeg vet mange av ulempene med PHP. Allikevel så velger jeg å gi et kurs i det. Og så vil du få mange innlegg som er for PHP. Jeg kommer nok til å lage en sånn lenkesamling, sånn som jeg pleier. Sånn som dere kan lese litt av det der. For det gir dere en liten sånn mulighet til å navigere og finne ut hvordan ting henger ihop. Etter pausen, som begynner nå og til kvart over, så skal vi prate om hvordan PHP faktisk fungerer. Så nå skal jeg prøve å stoppe opptaket og se hvordan det gikk.